Alfa er et behandlingssenter for mennesker som sliter med alkohol, medikamenter eller andre rusmidler. Det som skiller Alfa fra andre, er at behandlingen er veldig strukturert og intensiv. 30 år med gode resultater bekrefter at det virker. Når man skal gjøre en grunnleggende forandring i livet, så holder det ikke å gå til en samtale hver 14. dag. Det kreves hardt arbeid, over tid, i trygge rammer. Ved siden av høy fagkompetanse, så har mange her på Alfa vært gjennom dette selv. Og vi vet hva vi snakker om.